Ønsker du en bred og fremtidsrettet utdanning, men også en morsom studietid? Som student på Handelshøyskolen ved UiA får du en mangfoldig og relevant utdanning som åpner for mange spennende muligheter innenfor økonomi og markedsføring. UiA er universitetet for alle typer studenter. Du blir godt kjent med andre medstudenter, dyktige forelesere og kommer tett på næringslivet i studentbyen Kristiansand. Handelshøyskolen ved UiA er en av Norges ledende handelshøyskoler og har mer enn 2000 studenter. Her kan du velge mellom en bachelor i økonomi og administrasjon, markedsføring og ledelse eller et femårig studie innen siviløkonom. Utdannelsene gir deg varierte emner innen bedriftsøkonomi, samfunnsøkonomi, organisasjon og ledelse, markedsføring, regnskapsanalyse eller entreprenørskap. Studerer du hos oss, får du en utdanning av høy internasjonal kvalitet. Undervisningen er variert, med prestasjoner, forelesninger, gruppearbeid og selvstudier. Jeg synes det er fint å ha en nærhet til andre studenter og til foreleserne for å styrke læringsmiljøet. Ja, så det er masse gøy du kan engasjere deg i på siden av studiet. Og det er noe for alle. Vi har studentforeninger innenfor idrett, børs, politikk, kor og frivillig arbeid. Det engasjeres mange faglige og sosiale aktiviteter som karrieredagen, bedriftspresentasjoner, konserter og festivaler. Universitetet har alt du trenger på ett sted. Og rimelige bokostnader. I tillegg ligger det sentralt til studentbyen Kristiansand, der det er mye som skjer. Her får du storbyfølelsen på samme tid som du kan sykle eller gå overalt. En bachelor- eller femårig siviløkonomutdannelse fra Handelshøyskolen gir deg tilpasset studieløp etter dine behov. Du kan reise på utveksling og ta deler av studiet i utlandet. Du får mulighet til å få praksis i arbeidslivet, og du kan velge de valgfagene som interesserer deg. Med en bachelor fra Handelshøyskolen kan du gå videre på mange masterstudier innenfor økonomi på UiA. Fra studiene mine på Handelshøyskolen har jeg fått en bred erfaring, ettertraktet kompetanse i arbeidslivet og et stort nettverk. Om du har lyst på de kuleste jobbene og den beste studietiden, anbefaler jeg deg å studere på Handelshøyskolen UiA. Thank you.